Kadhafi er i Bergen for å møte dataprogrammereren Tord. Nei, nå skal vi møte Tord sammen med en kamerat han, som har gitt han husly. Det er veldig mange som på en måte vender ryggen til tunge rusmisbrukere eller folk som bruker narkotika. Men han her har visst tro på Tord. Tro på det han jobber med, prosjektet hans. Og tro på at måtte han klarer seg, da. Hallo. Hallo. Gaddafi. Hei, hyggelig, hei. Tord. Hyggelig. Ja, ja, ja. Hvor lenge har dere bodd sammen da? Fire måneder, tror jeg det har blitt, ja. Tord har brukt ulike rusmidler gjennom mange år, og mener selv at det er slik han fungerer best. Jeg har jo gått på stimulanter og opiater hver dag i mange år nå. Det er jo en ærlighet som i noen settinger kan kunne vært nesten destruktiv, sant? Altså med stigmatiseringen og fordommen og sånt. Så han har jo kjempet i motbakke veldig lenge, sant? I Tords situasjon så er det ikke så lett, for du blir så stigmatisert. Ja. For du blir rusmisbrukere. Fordi at det første folk vil si er jo, du vil jo sikkert bare ruse deg til helvete og glemme alt sammen. Mens det er jo Tord har jo mer kontroll på tid enn det jeg har. Det er han som vekker meg om morgenen hvis jeg har, tror jeg, ikke sent, sånn sagt. Men er det mange sånne venner rundt deg? Nei. Det, han er noe unikt der, altså. Det er jævlig genuint godt menneske, liksom. Jeg var jævlig heldig der. Det er det ingen tvil om. Husverten er IT-sjef i et rederi, og han har stor tro på Tronds evner innen robotikk og kunstig intelligens. Jeg var veldig imponert over når jeg fikk høre historien hans. At han har klart å holde fokus på det prosjektet, ja, som faktisk er bra. Altså, så det Tord jobber med, det er rett og slett å lage adferdsfundamentet for hvordan roboter opererer. Det er kjempekomplisert. Nå vil han hjelpe Tord med å utvikle en selvkjørende drone. Men det er jo en veldig atypisk det her, da. Driver med droner, bruker narkotika, drikker øl helt opplyst. Stig på. Takk. Bula di. Ja, så her sitter jeg. For meg så handler jo alt om å realisere dette prosjektet som jeg har jobbet med nå i 5 år. Det er en robot som kan forstå omgivelsene sine, da. Hvis du ser, det er ingen som styrer eller noe som helst. Hvis for eksempel oppgaven er å inspisere et hus, kan han finne huset og få 100% dekningsgrad, da. Hvis jeg snakker om redningsaksjon, sant? Altså utforske et område og lete etter noen som har gått seg vill i snøen, eller... Så du kan gjøre egentlig hva som helst, og det er jo et veldig komplekst system, sånn sett. Ok, det er jo rene medisinskapper, jo. Ja, det kan du si. Se, jeg må koke meg her. Litt heroin. Litt amfetamin. Det er en liten heroin-amfetamin. En speedball. Men hvorfor bruker du det nå? Er det for å funke? Jeg fungerer jo, men det er jo mer for å fungere optimalt, gjerne. Heroin skal ikke ligge om. Den er bare fornyttelsen. Dette er første gang jeg ser. Det er det, ja. Men ingrediensene her, det får man på gata? Ja, det gjør man. Men du tenker ikke på det, at det er ulovlig og straffbart? Og... Og et livsfarlig stoff? Jeg har aldri tatt en overdose. Hvor lang tid tar det før det begynner å virke? Det er snakk om sekunder. Ja. Og dette gjør du å gå rett tilbake til computeren og jobber? Ja. Det er veldig spesielt. Ja, det kan du si. Hvordan påvirker det hjernen din når du jobber med det der?
Nei, det er tingen at etter hvert så, vil jeg, så begynner jeg å ikke være så effektiv lenger, hvis jeg sitter for lenge. Og det er jo noe som jeg har blitt veldig flink til å unngå. Det er jo før så satt jeg jo gjerne 2-3 døgn og jobbet. Det gjør jeg ikke lenger. Altså, jeg sover hver natt uansett. Det er bare snakk om å bli ekstra fokusert og ja. Mm. Så kroppen din har egentlig blitt vant til det? Ja, det er det, akkurat det er det. Mm. Så det er da jeg fungerer. Nei, det er jo veldig... Du har jo et annet syn enn store deler av befolkningen, tror jeg. Ja da, men... Men hva frykter du da? Altså, ser du ingen negative effekter, bivirkninger? Jo, med ruset. Jo, klart det. Det er jo kjempe mye negative bivirkninger. Det er jo, ja... Men det er jo en avveining da, som jeg mener at det burde være opp til folk å ta. Hvis det hadde vært mulig i samfunnet å ha et mer åpent og utprøvende forhold til rus, altså hvordan det ville gått, om det hadde gjort at flere folk hadde klart å få et mer heldig bruk da, og kunne utnytte de positive tingene ved det, framfor å være offer for de negative. Vi snakker jo om stoffer som er livsfarlige og folk, hvor folk dauer av overdose. Ja, det er noen som dauer av overdose. Ganske mange. Jo, ja, det er absolutt mange. Det er jo selvfølgelig problematisk. For de fleste så vil det jo være kjempedestruktivt. Jeg prøver ikke å reklamere for bred medisinering med heroin og amfetamin til befolkningen, det er ikke det jeg sier. Men for noen så kan det rett og slett være at det er noe de trenger for å leve livet i dagens samfunn.